President, kommunene skal ikke være et underbruk av staten, men innbyggerne sin arena for å løse viktige oppgaver i fellesskap. Kommunene bærebjelken i det innbyggernære velferdstilbudet, kommunene samfunnsutvikler, myndighetsutøver og lokaldemokrati. Og i dag styrker vi kommunenes mulighet til å yte gode tjenester og til å ta ansvar for egen utvikling. Oppgavemeldinga er en milepæl i arbeidet med en bedre oppgaveløsing til beste for innbyggere, næringsliv og lokalsamfunn. En styrking av lokaldemokratiet i praksis. Nettopp fordi kommunene har så mange oppgaver som betyr så mye for folk, er de så viktige. Samtidig er det innbyggerne som bestemmer hvordan deres kommune skal styres, og hvordan jobben skal gjøres lokalt. Høyre fører en politikk som styrker innbyggerne og kommunene sin mulighet til å skape de beste tjenestene og de beste lokalsamfunnene for seg. Det er viktig at kommunene har og tar ansvar for sine lovpålagte oppgaver. Mange kommuner sliter allerede i dag med å levere lovpålagte tjenester på egen hånd. Det være seg barnevern, psykiske helsetjenester, reguleringsplaner eller miljøoppgaver. President, Norge har forandret seg dramatisk siden forrige kommunereform. Vi lever i en tid hvor det er mer relevant å måle avstand til rådhuset i antall museklikk enn i antall steinkast. Mange av oss søver i en kommune, vi jobber i en annen, går på kino i en tredje og gjør helgehandelen i en fjerde. Det vil ikke bli mangel på endring eller nye utfordringer i fremtiden heller. Derfor er kommunereformen viktig, fordi vi trenger færre, sterkere og mer bærekraftige kommuner. Og jo, det kommer til å være unntak og variasjoner blant kommunene også i fremtiden, i innbyggertall og geografi. Ambisjonen må likevel være at vi har kommuner som kan gjøre jobben for innbyggerne sine, og som i minst mulig grad må strekke hendene i været og si beklager, det her makter vi ikke. I så måte kan man jo spørre seg om det er en smule realitetsorientering som Arbeiderpartiet og SV sender fra seg til norske kommuner i dag, når de to partiene i en felles merknad sier, citat, kommuner som alt i dag ser seg nødt til å samarbeide interkommunalt på mange og tunge ansvarsområder bør vurdere å inngå mer forpliktende samarbeid med nabokommunene. Disse kommunene bør vurdere om det heller vil være riktig å slå kommunene sammen. Sitat slutt. President, en sjeldent klar oppfordring om kommunesammenslåing fra Arbeiderpartiet SV vil jeg si. For at kommunene skal være i stand til å gjøre jobben best mulig, må de kunne se ulike tjenester i sammenheng og ha muligheten til å skape gode tjenester. Derfor tar vi nye skritt i retning av å styrke kommunene sine velferdsoppgaver, samtidig som vi lar kommunene bestemme mer selv og staten mindre, i saker som handler om bygging og utvikling av det enkelte lokalsamfunn. Kommunereformen handler om bedre tjenester til innbyggerne, men også om hvordan vi kan skape mer lokaldemokrati. Det er ikke reelt lokaldemokrati hvis staten overstyrer kommunene i det meste de gjør. Regjeringspartiene har, sammen med KrF og Venstre, blitt enige om en rekke oppgaver som kan overføres til kommunene, i tillegg til at vi har anvist retninger for et fremtidig regionnivå. Mer om det senere, la meg først si litt om noen av de endringene som gjøres i dag. Tannhelse. Brukerne av den fylkeskommunale tannhelsetjenesten er for det meste barn og unge, og eldre. Mennesker som kommunen fra før av har et stort ansvar for helsetilbudet til. Når kommunene overtar tannhelsetjenesten, samler vi derfor viktige helsetjenester på ett og samme forvaltningsnivå, og på det nivået som er nærmest innbyggerne i det daglige. Frivillighet. Vi sørger for at det blir lettere å se sammenhengen i frivilligarbeidet når kommunene får ansvaret for frivilligsentralene. Og ja, det betyr for noen kommuner sitt vedkommende at de må være mer oppmerksom på den jobben frivilligsentralene faktisk gjør. Det har vært skapt usikkerhet om kommunene vil ha sats på frivilligsentralene, siden det ikke er en lovpålagt oppgave. Det kan man jo påpeke at norske kommuner, uten å ha hatt noe pålegg om det, de siste årene har mangedoblet pengebruken på frivilligsentralene. Det er jo i seg selv en veldig positiv indikasjon på at kommunene ser betydning av frivilligarbeidet. Men for å sikre finansieringen velger vi å øremerke midlene, samtidig som vi også varsler en opptrappingsperiode med økte bevilgninger til frivilligsentralene. Bedre kollektivtilbud, president. De av de største kommunene som mener de kan lage et enda bedre kollektivtilbud, og som ønsker å se kollektivtilbudet mer i sammenheng med annen byutvikling, kan nå få muligheten til det. Selvfølgelig forutsatt at det inngås et samarbeid med det omliggende fylket for å sikre et helhetlig tilbud til brukere. Innenfor videregående opplæring viser vi til at det er mulig med forsøk for enkeltkommuner. Men la meg slå fast. Når regjeringen foreslo
at enkeltkommuner skulle kunne overta ansvaret for videregående opplæring, så hadde det selvsagt som premiss at tilbudet til elevene, til alle berørte elever, skulle bli minst like godt eller bedre enn før. Høyre kompromisser ikke med kvaliteten i skolen. Det tror jeg folk både i denne salen og folk i dette landet har fått med seg. Og det her vil selvfølgelig også være forutsetning i de tilfellene det aktuelt å vurdere søknader om forsøk etter forsøksloven. Mindre statlig overstyring. Fylkesmannens mulighet til å stoppe lokale dispensasjoner skal reduseres. Dette er klar videreføring av en politisk linje fra denne regjeringen og mer frihet lokalt. I tillegg flytter vi fra staten til kommunene ansvaret for å være støymyndighet når motorsportbaner og skytebaner skal etableres. Og fra før har vi åpnet for kommunal styring over snøskuterferdsel. Vi forenkler plan- og bygningsloven. Terskelen for statlige innsigelser til kommunale planer er hevet. Og vi gir kommunene oftere medhold i de sakene som likevel havner på departementets bord. President, eksemplene er nevnt, og de andre oppgavene som vi peker på i innstillingen, vil noen sikkert kunne si at det er litt sånn både stort og litt smått. Men ingen av oppgavene er uviktig. Summen innebærer også en større desentralisering og maktspredning på 2 år enn det vi har sett de siste 8 årene før det. Og for en gang skyld så er det kanskje ikke riktig å si at de rødgrønne ikke fikk det til. Fordi det er lite som tyder på at de i hele tatt prøvd eller hatt ambisjoner i denne retningen. Så når jeg leser innstillingen til denne saken får jeg et bestemt inntrykk at de rødgrønne setter bremsene på for nesten enhver styrking av det kommunale selvstyret. Det er så godt som ingen egne forslag eller initiativ, mest kritikk av det vi andre foreslår. Når det gjelder Arbeiderpartiet, så vil jeg i tillegg tillate meg å si at det virker som det hersker en smule forvirring om hvilken fot partiet egentlig vil stå på. La meg ta 2 eksempler. På den ene siden prediker Arbeiderpartiet frivillighet i kommunereformen både for kommuner og fylker, mens de i neste åndedrag fremmer forslag om å slå sammen Oslo og flere fylkeskommuner med tvang. Om ikke annet så må det være lov å påpeke en ikke ubetydelig inkonsekvens når det er snakk om tvangssammenslåing av kanskje 20-30% av landets befolkning. Videre. På den ene siden mener Arbeiderpartiet at det å se sammenhengen i barnevernstjenester, sånn som Oslo gjør det, har vært vellykka, og til og med at også andre vil kun, sitat, ha forutsetninger for et tilsvarende ansvar, sitat slutt. Mon det, president. For i neste åndedrag skriver Arbeiderpartiet at de vil, sitat, på det sterkeste advare, sitat slutt, mot at dette skal gjøres andre steder. Hvorfor det er så viktig å hindre at det Arbeiderpartiet mener virker bra et sted, også må kunne komme barn og familier til gode andre steder, det får vi ikke noe svar på. President, i innstillingen anvises også retning og rolle for fremtidens regionnivå. Alle sammen kjenner Høyres primærstandpunkt når det gjelder fylkeskommunen. Vi respekterer i midlertid at det er flertall for 3 forvaltningsnivå i denne salen. Det la vi til grunn da vi vedtok kommunereformen i fjor, og vi viderefører den linja i dag. Fylkene skal fortsatt ut viktige tjenester, blant annet videregående og kollektivtransport, i tillegg til at vi sammen med Kristelig Folkeparti og Venstre peker på flere oppgaver som med fordel kan vurderes flyttet fra staten til det regionale folkevalgte nivået. Og jeg vil takke de 2 partiene for samarbeidet også på dette punktet, samtidig som jeg vil ta avstand fra insinuasjoner fra enkelte andre om at Høyre eller regjeringen driver undergraving av folkestyret. For å bruke en folkelig metafor, president, vi leker ikke butikk, heller ikke når det kommer til viktige oppgaver som skole, kollektiv og veibygging. President, i dag peker vi ut kursen og gir viktige avklaringer om det ansvaret som norske kommuner skal ha i fremtiden. Oppgavemeldingen er likevel ikke begrunnelsen for kommunereformen. Kommunereformen er overmoden fra før. Dagens sak illustrerer likevel hvorfor kommunereformen er nødvendig, og hvorfor det er så bra at mange kommuner nå er i full gang med å vurdere om, og i så fall hvem, de skal gå sammen med, det beste for sine innbyggere og lokalsamfunn. President, med den foreliggende innstillingen fortsetter Høyre-FRP-regjeringen videre på den kursen vi har staket ut, fra sentralisering og detaljstyring til desentralisering og maktspredning. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Stine Renate Håheim. President, for Arbeiderpartiet er det avgjørende hvis vi skal flytte oppgaver at det blir et bedre tilbud til innbyggerne. Der skiller vi nok kanskje litt lag. Høyre skriver i merknaden at brukere av både varig tilrettelagt arbeid og hjelpemidler trenger et mer helhetlig tilbud og bruker det som et argument for å overføre mer ansvar til kommunene. Det har brukerorganisasjonene
protestert kraftig mot og advart mot at de vil få et dårligere tilbud. Jens Petter Gittelsen i Norsk Forbund for Utviklingshemmede skriver på sine hjemmesider at citat, forslagene vil bidra til en svekkelse av utviklingshemmedes livsvilkår. Så da det er ganske tunge faglige argument mot å gå videre med regjeringens tanker på dette området. Så da er mitt spørsmål til representanten Jensen, hva slags kunnskap er det Høyre har som gjør at de åpenbart vet bedre enn alle organisasjoner som representerer disse menneskene? Jensen. Ja, president, jeg tror ikke dette handler hverken om bedrevitenhet eller besserwissere, hverken på den ene eller andre siden. Det handler om saklig uenighet. Vi er overbevist om at norske kommuner, som har vært en suksess fordi man har stort ansvar for mange velferdsoppgaver og kan se oppgaver i sammenheng, også kan få til å løse oppgavene enda bedre hvis man fikk større ansvar for flere typer tjenester. Og skape nye tjenester. Innovasjon er noe av norske kommuner er sterkt på, også på velferdssiden. Det er nettopp fordi man har ansvaret for mange forskjellige oppgaver. Jeg er imidlertid sikker på det Arbeiderpartiet at hvis vi i dag kunne tenkt oss det, at kommunene ikke hadde noe ansvar for barnevern, og så kom det et forslag om at kommunene skulle få ansvaret for barnevernet. Ja, det er sikkert på at Arbeiderpartiet ville ha vært imot det også, med nøyaktig samme begrunnelse. Men det handler faktisk om at vi må ta lederansvar og prøve å finne den riktige balansen mellom hvilke oppgaver kommunene skal ha, og nettopp for at man skal ha muligheten til å se tjenester i sammenheng og skape bedre tilbud for innbyggerne. President, jeg observerer at det ikke ligger noe faglig tyngde, argumentasjon eller kunnskap bak forslaget, men brukerorganisasjonene har jo ikke bare kritisert forslagene, men også prosessen og den manglende involveringen. Fordi FNs konvensjon for mennesker med nedsatt funksjonsevne, så følger det jo blant annet at staten har en plikt til å involvere brukerorganisasjoner, også i utviklingsfasen når det gjelder forslag som angår dem. Så da er mitt spørsmål, her er det åpenbart en saklig uenighet som jeg er litt usikker på om er faglig begrunnet, men kan representanten Jensen garantere at brukerorganisasjonene fra nå av vil bli involvert, inkludert og lyttet til i de fremtidige utredningene og prosessene? Jensen. Jeg kan kort si at jeg har full tillit til at regjeringen selvfølgelig involvere både brukerorganisasjoner og andre på de måtene vi er forpliktet til. Neste replikant er Heidi Greni. President, Høyre sier sammen med Fremskrittspartiet, KrF og Venstre i en merknad, citat, vil understreke at generalistkommuneprinsippet ligger fast som hovedregel for kommunesektoren. De samme partiene åpner for en oppgavedifferensiering mellom større og mindre kommuner, og for at kollektivtrafikk og videregående skole skal kunne overtas til større kommuner. Min forståelse til Høyres merknad i oppgavemeldingen er at generalistkommuneprinsippet forlates til fordel for større grad til oppgavedifferensiering mellom kommuner og mellom kommuner og fylkeskommuner. Det legges opp til A- og B-kommuner. Hva er Høyres definisjon til generalistkommuneprinsippet? Og hva menes det med at det som hovedregel skal ligge fast, gitt i forslagene som er tatt inn i innstillingen fra komiteen? Jensen. Takk, president. Ja, det er en styrke ved norske kommuner at man har ansvar for de samme oppgavene, at man har ansvar for mange oppgaver. Det har vært en suksessfaktor for de norske velferdskommunene, som gjør at man nettopp er i stand til å lage gode tjenester til sine innbyggere. Så er det sånn at noen områder i landet, og særlig sterke pressområder, hvor man har stor utbygging og store trafikkutfordringer, så er det sånn at det kan være en styrke om man også får sett det i sammenheng med for eksempel kollektivtilbudet. Premissen her er at vi da kan få til et bedre miljø, bedre kollektivtransport og et bedre tilbud til innbyggere og næringsliv. Det er forutsetningen hvis vi skal få til denne type oppgavedifferensiering. Og det overrasker meg egentlig at Senterpartiet da er mer villig til å sette prinsippet foran hensynet til innbyggerne. Greni. Meldingen inneholder også et forslag om, som Høyre er med på, om at de minste kommunene skal kunne lovpålegges interkommunalt samarbeid.
Mener representanten det også er innenfor generalistkommuneprinsippet begrepet, når noen kommuner da blir lovpålagt interkommunalt samarbeid, mens alle andre får lov å ta vare på de oppgavene på egen hånd? Og et spørsmål til om videregående skoler, for det var jo tydelig, representanten var tydelig innlegget på at større kommuner kunne overta videregående skoler under forsøksloven. Alle som var på høring var vel veldig skeptisk til at videregående skoler skulle splittes opp, slik at fylkeskommunen skulle ha delet av det og ta vare på restkommuneelevene, og så skulle for eksempel Trondheim by da ta vare på sine elever. Kan vi nå være trygge på at denne oppsplittingen er avlyst, og at vi vil få et like godt tilbud og likeverdig tilbud innenfor videregående skole i hele landet? Tiden ute, Jensen. President, det siste premisset til representanten Greni er jeg ikke sikker på om jeg er med på. Men som jeg sa i mitt innlegg, hvis det er aktuelt med forsøk, så kompromisser Høyre ikke med kvaliteten på skoletilbudet til elevene. Det er det grunnleggende. Hvis det er slik at vi skal gjennomføre forsøk, så er det fordi at vi da mener at noen kommuner faktisk da er i stand til å gi et bedre tilbud, og at tilbudet skal bli bedre, men ingen elever skal selvfølgelig få et dårligere tilbud. Det må ligge helt fast, president. Neste replikant er Karin Andersen. Ja, president, det er hensynet til innbyggerne som skal telle mest, og noen innbyggere har funksjonshemming, og noen har utviklingshemming. Og de er både oversett og overkjørt, både av ekspertutvalget og i regjeringens forslag til kommunereform. Det er ingen referanser til nasjonal politikk og målsetninger. Det er ingen referanser til internasjonale forpliktelser i politikken overfor mennesker med funksjonsnedsettelser. Det er ingen referanser til nasjonalt lovverk overfor mennesker med funksjonsnedsettelser og utviklingshemminger, og det er ingen referanser til levekårsundersøkelser i noen av utredningene. Allikevel mener altså Høyre at dette er bra å fremme forslag som er diskriminerende i seg selv, ja, til og med habiliteringstjenesten, som er så spinkel i dag, at den nesten ikke klarer å ha et fagmiljø. Fordi det er så smalt enda det er samlet. Mener representanten at denne utredningen som ligger til grunn er et grunnlag for å fatte beslutninger på? Jensen. President, svaret på det spørsmålet er ja. Også fordi at i flere sammenhenger så er vi tydelige på at en del ting må utredes nærmere og utredes videre. Men at vi angir retningen helt klart, ellers er jeg ikke enig i premissen til representanten Andersen om at det her på noen vis er en diskriminerende stortingsmelding. Det handler rett og slett om at vi ønsker å skape kommuner og sørge for at kommunene er i stand til å ta ansvar for flere oppgaver og flere tjenester, slik at man kan skape et bedre tilbud til innbyggerne. Det dette oser av fra SV sin side, det er jo en mistillit til kommunene gjennomgående i denne innstillingen fra både SV og de rødgrønne. Ose innstillingen mister litt at norske kommuner er ikke i stand til å ta ansvar for nesten en eneste en av de oppgavene som staten i dag har et ansvar for. Det er oppsiktsvekkende, synes jeg, president, at SV så til de grader markerer sin mistillit til norske kommuner og deres evne til faktisk å prioritere innbyggerne sine.